Okay, welcome to another video, and this time I'm going for a four-wheel alignment on the Discovery. I painted this yesterday as you saw on the other video, see it here. Just a quick paint job, putting them on. Same color as the wheels, and I think it looks pretty good. So yeah, let's head and get the Discovery four-wheel aligned. Oh, that's so bright. And yeah, looking forward to driving with the new tires. So I asked Håvard if I could film, and he said yes, so that's going to be good. I asked him to check the calibration of the suspension, because I feel like it's tipping on one side and it haven't been checked for a long time, so it's going to be good to check that. So the tight tolerance da låser han luftfjæringen I normalhøyde, og så gjør han ingen reguleringer da, etter det. Ja. Men tight tolerance må settes hver gang vi skal ta firehjulskontroll. Ja, vi gjør det. Ja. Ok, hvordan fungerer det her nå? Da det kamera. Ja. Det som sensor på speilene. Ja. Hvordan vet du at det rett? Altså at det her står rett på hjulet? Maskinen her jo absolutt alltid automatisk. Ja. Så den gjør en måling når vi triller bilen frem til senteret. Sett den her, og så kalibrerer du setter den på akkurat der, og så ved at den ruller frem da, så kalibrerer. Ja. Da vil kameraen oppe egentlig fortelle alt på skjermen. Ja. Kult. Det fancy shit. Ja, jeg trodde det var andre veien. At den var innover, faktisk. Han ute. Til spredning. Ja. Og egentlig spredning på hele bilen. Så. Nye deler som skal... Ja, det en drøm. Det skal være ganske enkelt. Vi må alle ha gjort det her før du kom. Ja, men det er veldig smart å kombinere det, har jeg funnet ut. Det er både spisestager bak, framme og ta nye hjul, det må jo være... Ja, altså det har jo et hardt liv, og det vi ser jo at de ryker jo som oftest ikke så langt unna. Ja, vi snakket om det sist, at det er fær ganske fort når du hadde den inne. Ja, altså... Det varierer veldig egentlig hvor mye last av bilen og sånt. Ja. Grønt lys, kjør. Camber, så ser du den mutteren oppi der, ofte litt sånn rustet og enkel, og den bolten, den tror meg, den sitter fast I under forringen. Ja. Så bra at den var innenfor. Justering av rattet for å få det helt pent. Ja, sånn det. Ja. Og I og med at det såpass store avvik på spissingen, så henter han inn slakken først før at finjusteringen blir. Ja, ok, ja. Men på diskoen det jeg lurer på om det skal være litt ut eller litt inn. Noen skal ha litt ut, og noen skal ha litt inn, jeg vet ikke. Vi har spissing, det minus. Så. Ja, litt inn. Ja. For at hjulet går utover når vi kjører. Ja, sånn det. Ja. Det blir litt av treningsøkt det der. Ja, jeg tenker ikke å være støttemedlem på 3T. Sånn, har vi sett
Rørte du på han nå, eller? Eller? Nei, ok, så nei, du bare startet opp, og så... Ja, nå har jeg sånn sett bare rettet rattet. Ja. Så ser du han er jo innenfor, men vi skal ta oss låse av rattet, så finjusterer sammen. Ja. Det er beint nå, så ja, i og med at det var såpass skjevt fremme, så kan det er egentlig bløykjøringen som forteller. Om det blir helt, ja. Ja. Ja, men litt igjen. Det er egentlig noe som ikke er så vanlig på maskinen, men jeg er sånn vanvittig nøyaktig den her apparatet her. Ja. Det er viktig å si at nydekkene ikke blir skjevslitt første turen. Der skal ta seg ut. Sammenligner du målene her, så kan du si mellom 5 og 8 er liksom erfaringen med tilsier at du vil ikke ha noe slitasje på. Og camberen, den gjør jo ikke noe mer for, kan du si, den er så lik egentlig at det er ikke et varsko egentlig for at du begynner å komme opp i en gradforskjell. Ok, så må på en grad for at du virkelig må begynne å tenke. For at du kanskje begynner å kjenne det også. Ja. Ja. Og det er jo ofte da, jeg vet ikke hvor lenge siden det du har du byttet? Den har byttet, ja, for 3 år siden, 4 år, tida går jo. Ja. Nei, så jeg kan si normalt sett så er det jo, de boltene her er jo også en litt sånn gjenganger. Vi begynner å skal justere kasteren og camberen også, så står vi her og så er det rust inni her. Ja. Har du sett den før? Ja, nei. Ok, så det setter en sensor på rattstammen? Ja. Ok, og så den kan si hvilken vinkel rattet er i? Ja, det er opp imot TSC og ABS-en og at han vet at rattet er rett frem. Ja. Men sånn det er, kjempeverst å reparere bilen. Så blir det bare filmer vi Tres Amigos. Ja, det er første gang. Hola! Ja, nå må en ekspert her for å få dem fram, kanskje. For å lage de? For å lage de godfeilene. For det er det eneste vi har borti. Jeg skulle skjønt at jeg har borti noen ledninger eller sånt. Men det har vi ikke. Nei. Egentlig så skulle den skulle ha kommet her. Det skal komme med en gang? De gangene jeg har borti den tidligere, så har det vært. Men så er det, vi er jo ikke over 30 før vi kommer ut der, så det kan være at da først kalkuleringen. Veldig bra. Tusen takk. Hyggelig. Håvard. Som alltid. The best mechanic in Norway for Land Rover, definitely. So if you need something done, ask for Håvard. Thank you. Yes. Yeah. See you around.